Hei igjen, alle sammen. Da er vi klar for tredje time i ligninger. Greide dere å si ordet ligninger? Det kan være litt vanskelig. Før så har vi lært at vi må passe på at vi gjør det samme på hver side av er-lik-symbolet eller er-lik-tegnet. Og vi har lært hvordan vi skal jobbe med pluss og minus. Og vi har lært hvordan vi kan gange med en ukjent. En ukjent kan vi for eksempel være X. Det kan også være bokstavene Y, A, B og så videre. I dag skal dere lære å dele med en ukjent. Før så har vi lært at det alltid må være det samme på hver side av er-lik-symbolet eller er-lik-tegnet. Og når vi gjør noe på den ene siden av er-lik-symbolet, så må vi gjøre akkurat det samme på den andre siden. Her har vi en ligning som heter x pluss 2 er lik 6. Jeg ønsker at x skal være alene, og da har jeg pluss 2, og så tar jeg minus 2. Og 2 minus 2, da er det borte, og x står alene. Men har jeg tatt minus 2 på den siden, så må jeg ta minus 2 på andre siden også. Og da får vi at x er lik 4. Før har vi også lært hvordan vi kan gange med en ukjent som vi gjerne kaller for x. Vi har ligningen 6x er lik 12. 6x er det samme som 6 ganger x. Det har vi lært tidligere. Jeg ønsker at x skal stå alene på den siden her. Og for å få det til, så når jeg skal gange, så kan jeg gjøre det motsatte, som er å dele. Da tar jeg 6x, og så setter jeg brøkstrek, og så deler jeg på 6. Da kan jeg stryke 6 og 6, sånn at x får stå alene. Har jeg delt på den ene siden, så må jeg dele på den andre siden også. Det er regel. 12 deler på 6, det er lik 2. Da får jeg at x er lik 2. I dag skal vi lære å dele med en ukjent i teller. Og da må vi også tenke på noe vi har lært før. Teller, det finner vi i en brøk. En fjerdedel, sier vi. En fjerdedel. Og da har vi en brøk, og i en brøk så vil det tallet som er oppe, det vil være teller. Det som er streken her, det kaller vi for brøkstrek. Det er akkurat det samme som å dele eller å dividere. Og tallet nede, det kaller vi for nevner. Når vi skal jobbe med en ukjent i teller, så er regel alltid det samme at vi må huske på å gjøre det samme på hver side. Her har vi en brøk, og her vet vi at tallet i teller er 1, og at nevner er 4. Men hvis jeg bytter ut 1 med x, så har vi en ukjent som teller. Altså vi har brøkken x fjerdedel. Vi vet ikke hvor mange som er i teller. Vi sier at vi har en ukjent, altså en bokstav som for eksempel x i teller. Vi har altså en ukjent i teller som heter x.
Og det jeg ønsker er at den skal få stå helt alene. Og måten jeg kan gjøre det på er med å gange. Da utvider jeg her streken, den først, brøkstreken. Den er litt stor sånn. Og da kan jeg gange x gange med 4. X gange med 4. Da har jeg fått 4 oppe og nede av brøkstreken. Det betyr at da kan jeg stryke de to, sånn at x står alene. Her har vi altså en ligning med en ukjent i teller som heter x 4 del er lik 1. Jeg ønsker at x skal stå alene på venstre siden, og for å få til det så må jeg gange x med nevnet, som da er 4. Da kan jeg utvide brøkstreken. Og så ganger jeg x, x gange 4, og etterpå så kan jeg stryke 4 og 4, og på den måten så får jeg x alene på venstre siden av er lik symbolet. Men nå har jeg ganget med 4 her, ser vi, sant? Jeg har ganget med 4. Og da må jeg huske å gjøre akkurat det samme på andre siden. Jeg må gange med 4 her også. Gange med 4. Og når jeg ganger med 4 på ene siden og på den andre siden, så kan jeg stryke der, ser vi. Og her får jeg 1 gange 4. Og det er det samme som 4. Da finner jeg at x på den ene siden er lik 4. Og hvis jeg setter inn 4 her, så betyr at jeg får 4, 4, og det er det samme som 1. Da vet jeg også at svaret er riktig. Jeg har, eller viser et eksempel til. Vi har ligningen x 2 deler er lik 2. Så vi skal ha det samme på hver side. Jeg ønsker at x skal stå alene på den siden her. Og for å få det til, så må jeg gange med x. Da utvider jeg først denne brøkstreken sånn at vi kan regne bra. Og så tar jeg x, og så ganger jeg med det samme som nevner. X gange 2. Der nevner og teller akkurat lik. Og jeg har ganget med 2 på den siden her. Da må jeg huske på å gjøre det samme på andre siden, gange med 2 der også. Altid gjøre det samme på hver side. Når jeg da har 2 over brøkstrek og 2 under brøkstrek, så kan jeg stryke de to. Og da vil jeg stå med x alene på den siden her. Så at jeg får x der. Og så har jeg regnestykket her på andre siden, som er 2 ganger 2. Og det er det samme som 4. Da har jeg løst ligningen. Og jeg vet at 4 to deler, hvis jeg skal sette inn, er det samme som 2. Da er vi altså ferdig med leksjon nummer 3. Der dere har lært å dele når vi har en ukjent som er teller. Altså, teller er det samme som x. I neste leksjon så skal dere få lære hvordan det er når vi har x i nevner. Gjør oppgavene som står på denne siden. Og oppgaver som jeg legger ut på It's Learning eller på Facebook. Lykke til!